Da er vi klare for fly. Skal vi fly? Great place, very good, we like it. Først du teller, og så er det så fint. Vi er ikke forhåndsbestilt. Nei. Sindre han skiller seg ut, for vi har på oss joggebukser og joggesko. Vi skiller på de kjorte bukser. Hvis du tenker om, så klokken 8 om morgenen, og det er varmt. For hvis dere ikke vet det, så er vi egentlig i Skottland nå. Vi har reist fra Norge til Skottland. Yep. Yep. Syklister. Det er mange av de her. Should we rent bikes? Look, jeg så en film på YouTube der hvor noen som har syklet i Highlands med. Ja. Det virker fett. Jeg har vært på de. Jeg har vært på de stedene. Du er ikke musikker. Nei. Jeg har ikke vært musikker. Det er så godt med stupe ned. Ja. Nei, vi bare filmer sånn. Var det nå? Ja. Ok. Visste dere hva gjorde dere også? Hadde Obama lært seg å gå i trapper for første gang? Ja. Den, ok. Den. Gå, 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 gå. De kommer. Du, jeg utfordrer deg til å kjøpe en slede. Og så dytter den ned, så kjører den ned hele veien. Ja! Ja! Det er ikke som om vi aldri har tatt en trapper. Ja, men det er ganske fett. Kjekk da. Old town, guys. Old town. Og der. Ok, så skal vi finne deg. Vi ser inni her. En stund. Her. Her kan vi skal se. Er vi klar? Se her. Hva tar jeg skal gå igjen? Sånn er. Skal du gjemme deg her? Er det... Han står jo der. Hæ? Han står jo der. Nei, han står der. Nei, han står der. Han står! Det var sykt! Visste du hvem som var deg? Nei! Det går bare ikke. Join the dark side! Gjør litt sånn. Jeg går vel. Jeg må gjøre en kyss. Du vil ikke kjøre. Gå på. Leon, det er ikke gammelt negativt. Vet du, negativt, det er ikke fint. Skru på lyset da. Ja, bare andre gass. Nå spiser vi på noe skannet minne om taco bell, for det er just eat. Just eat. Og vi har fått tacos. Så er det med døren, Leo. Folkens, behold. Den skal vi bestige nå. Skal vi folkens gå den veien der? Der?
Det er noe der borte. Edna, we're leaving you, we're going to the wild. We are getting there. Filmer søt som en kjøk. Real careful, we might find some grass. And look at this, it's some grass. Maybe we can sell it. Altså, det er jo vanlig grass, det er ikke marihuana. Kanskje vi passer på når han er borte da? For han dør av skrekk av høyden og sånt. Leon? Oh no! Where is he? Where is he? God damn, there he is! Whoa! Okay, se borte hva det er da. Så nydelig. Tenk å klatre på hva det er da. Ta med seg klatretøy og sånn. Det er ikke trygt. One day. Nå skal vi ha denne til å begynne. God damn. Så er det over disse tårene også. Ding, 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 ding! Det er ikke ingen på. Ja. Det ser kjempelite ut. Hvordan var jumpa din? Jeg vil nok se henne også. Go home. Se hjem. Jeg er Andreas, guys. Jeg vil ikke lete henne. Ja, han vil være med. This one. Is this one. Bozo. Hæ? Can he make it? Du må komme til et helvete ned i. Vet du hva? Det er ganske langt, så jeg er nærmest i hvert fall. Hei hei, god morgen! Hvor er vi nå, Leon? Nå er vi i Ellis House Hotel. Litt utenfor Edinburgh sentrum. Yes. Og nå skal vi til turistinformasjon. Der skal vi lage en plan. Yes. Vi tenker å leie sykler og sykle opp til Perth, som er en by nord for her, og så skal vi sykle videre oppover mot Highlandsene. Så skal vi campe på veien. Så vi er litt spennende hvor mange dager vi skal ta. It will be good. It will be very good. Og nå er det videre til next stop. Nå sitter vi på bussen på vei til Perth. Vi skal bli der i en dag. Ok, da er vi fremme på en bed and breakfast. Vi har kommet til Perth, og det er pauseregnet. Det er ingen hoteller ledig, så vi har gått rundt en stund nå. Leitet, så vi fikk heldigvis en plass. Ja, nå skal vi ut og spise. Og billig peng, god mat. Leon er godt i gang med å se på skotsk serier. It's live golf, actually. Live golf. Oh, det er live! It's alive! Ja. Skjønner jeg? Bring the chips! Leon, er det sånn at når du har Mac på navnet, så er det reklamnavn? Klar. John McClane, sniper clan. No scopes. Looks good. 180 kroner for tre måltid, inkludert drikke. I Norge koster det 345 måltid. Varfor veldig billig. Spør ingen til, er du fokusert nå? Nei. Fokusert. Skal du lage sånn av hele kartet? Ja, jeg vet så. Du er en artist, men jeg har noen trykk. Ja. Dag 1. Dag 2. Nå skal vi opp her. I Highlandsene. På dag 3, liksom. Bare i Highlandsene i mange dager.
Så, ja, du må deilig ha jo lunsjene. Og de som ikke vet det, så er vi på bed and breakfast nå. Ja. I hva? Er vi på bed and breakfast? Bed and... Bed and get away. Sitter backpackeren her. Hvor tid er bussen? 12.40. Bussen opp til Kingas. Ja. Og fra Kingas så skal vi gå til 4. augustus. Ja. Det tar oss 2 dagers tid. Alright. Check it out. Nå er vi på vei til King Össi, som ligger midt i nasjonalparken. Thailand! And the wind som de backpackerne som var meningen vi skulle være med. Vær godt oppe. Og jævlig godt vær. No, what did you do, man? Hvis du kjøler på meg nå, så skal jeg ta brød og slappe deg i trynet med deg. Ja, jeg synes den perfekt passer inn i sånn. Da er vi endelig i gang med litt backpacking. Hei. Vi møtte noen backpackers rett her nede. Det var dødskult. Ja, ja. Ja. Nå var jeg stein i skoene. Kan vi feire jul her oppe? Oh! Vi skal ikke ta den ned, altså, men det var så fin kokke. Det var ikke jul, det var liksom... Hvor så du noe fin kokke? Jeg mente vi kunne ha med oppi og lage suppe. Det var fint og blomst der oppe. Flink du. Ja. Demon. Det var demon han, i han som våknet, Leo. Demon er den på han, ja. Det var demon i han som våknet. Fløsteg! Funger det? Jeg har engeløyner. Ja. Har du engeløyner? Ja. Ja, det har du. Har jeg? Haha! Jeg kan godt sove her. Hva var det? Gikk det fint å sove sånn, Andreas? Hæ? Gikk det fint å sove sånn? Du sa det puten her, så det gikk egentlig ganske greit. Ja, beina dine også, veldig behagelig. Ikke for meg, for jeg er nødt til å ha strekk. Ja, det er ikke så behagelig for meg heller, skjønner. Du kommer alle her til å bli blind. Ja. Nei. Åh, kanskje. Så tett det ser jeg her ut da. Ai, ai, ai. Vi brukte en dag på å komme oss opp her. Bortover der så er det i alle fall 3 sånne høyene til. Så det ser mørkt ut. Vi kan komme oss til Fort William. Nå, gutter, skal vi smake litt The Ben Rark, Heart of Spyside. I singelmalt skuldsviski. 12 år gammel. 12 år gammel. Den valgte jeg ut. Ja. Jeg synes det høres veldig godt ut. Ja. Ja. Tenk det 12 år siden denne korken her har blitt åpnet. Og nå åpnet jeg. Se om ikke jeg visker glass da. Hvis dere ser godt etter, så har vi en native, en leon, som skal bæsje. Han leter til en perfekt plass. Og han forsvinner bak gåsen. Han gikk langt vekk. Det er fordi han har så liten tissemann. Ja. Middag, dag 2. Karbisar. Andreas, kan du gi meg... Andreas? Ja? Dasol? Bashirul. What? What did you say, boy? Du må si noe morsomt. Jeg blir en kjedelig film. Kan du ta brødet til meg? Brødde! Ja! Hva lukk? I helvete, hva kjenner med brødet da? Det har lukket seg. Det har gått i stikker. Det har blitt lukket seg.
Ja, Sindre, hva er ditt neste trekk? Jeg går fortsatt. Han liker seg selv om vi er langt på fjellet. Så spørsmålet ikke. First person gaming. Leon, jeg må få se den filmen etterpå. Den her? Ja. Ja? Jeg ser du hvem som er sjefen. Nå er endelig sol forsvunnet. Ja. Det er liksom fucking. Men med en gang sol gikk vekk, så kom myggen. Så nå skal vi bare ligge oss nede i hjørnet her og bo her for alltid. Ha det. Jeg tipper på at en sånn her gammel mann der nede sitter med kikkert og bare... Så pensjonert og ikke har så mye å gjøre på. Så tenker han, det er noen kempere, lurer på hva de gjør på. Så ser med kikkert, og så ser han at en av dem sitter og driter her sånn. Dyrefull bacon. Du sløs noe det her? Ja. Du kan ikke spise det. Nei. Det ser litt klumpet der. Ja, men det er tomatstupet, mann. Og du er rød. Du er kjemperød. Jeg vet det. Litt solbrant mann. Vi hadde ikke mye å sol frem. Solbrillekille. Har jeg? Ja. No! Dere kan se. Vi har en åpning. Vent, der. Vi har en åpning sånn at vi kan se ut på trollene som kommer inn. Haggisene. Og der er troll! Rave party, gutta! God morgen. Nok en solfylt dag i fjellene. Ikke en eneste sky på himmel. Det er nok en varm dag i dag også. Ok. Så er jeg på vei ned igjen. Det er ganske bratt. Jeg kan ikke se mye der borte. Bare fordi jeg blå i ballene. Lag. Inverness. Yeah. Nå er vi i Inverness. Ser du veldig lett på kameraet til solvent? Det var kult å se på hvordan det stod opp her. Det var kult det. Fordi at... Det var dritkult å hoppe fra... Tak her oppe. Et parkour. Vi lager brenner nesten super, gutta. Nei, det var de jævla turistene. Det er seilebanen til dvergene. Når de skulle ned og spise mat på kjøkkenet, så seilte de ned. Der har vi jo faktisk en dverg. Hva gjør du ut av buret ditt? Ha! Nei! Jeg har ikke kontroll på dyrene! Gå inn igjen, gå inn igjen! Du må hente sheriffen! Hei! Du går hjem, du. Nei. Blackbox. Ja. På en kjære fjøl. Og så har jeg fått en frying-ting som de hiver opp i en sånn fettbasseng. Sindre har fått våt isolasjon å spise på. Det er isolasjonen som er dyppet i vann. Det ser veldig godt ut. First bite. Ja. Ok, jeg bare... Det var knallgodt. Jeg ser den, men ser ikke en dritt på kamera. Det er i hvert fall i 4. august nå. Vi har vært her i 2 minutter, men for nå av, etter den engelsen. Ja, det er min favoritt, jeg. Det er koselig her. Og der er slussene. Jep, her er slussene. Pretty good, eh? Tror jeg fikk den kuleste bed and breakfasten i hele Loch Ness. Jeg tror jeg også. Nei, 4. august. Det var det. Nå skal vi ut og bade i Loch Ness. Fange sjømonsteren. Det er ganske kult, den er gamle broen nå. Nei. Vi hadde egentlig syklet et telt i dag. Men så ville jeg ikke se noe. Og så vi det kule greiene her. Så bare... Nei, vi er vi også. Det var dritkult. Sitte her om kveld og... Se på den her. Fantastisk. Det er magic. Ja, det er kist. Du ser her på søvn. Ja. Ja, ja.
Jeg så det var noen borgreier der. Du ser toppen over det. Akkurat over trærne der. Det er noen borgreier der. Nå er vi med Fort Augustus i Loch Ness. Loch Ness er rett siden av oss. Det ble kult, men vi er ikke bare der enda, for det var så jævlig kaldt. Så vi satt her, her og... Koste oss med litt pizza. Så stenger de klokken 12, fordi at... Nei, 11. Klokken 11. Det ble blitt for lite. Kanskje mobilen vår har blitt brukt for lite, at de begynner å liksom ikke fungere skikkelig. Jeg lurer på om det ser sånn ut når du ser det etterpå. Jeg stikker på dass. Både min og Andreas sin telefon er blitt hacket. Du så det nå, sant? Ikke min! Men jeg er iPhone 5S. Så i morgen er det tidlig opp, reis til Edinburgh. Ha en dag der, og så er det tidlig opp på torsdag igjen og ta flyet hjem, og det skal bli deilig å komme seg hjem. The bridge? The bridge. You can choose whatever bridge you want. Nei, alle er! Det blir trolldrekk, ja. Trolldrekk, ja. Nei, sjekk slusene da. Faen, vi er troll her. Her er det bare haggis her. Kjenner jeg? Ja. Jeg liker slusene dine. Takk. This is the famous haggis in the mountains of Scotland. Haggis, det er Angus. Haggis. Jeg skulle gå først til broen. I Edinburgh Guesthouse. Det her er da Edinburgh. Det er litt tåket i dag. Skal vi se. Da er det meg og Andreas her. Ja. Og vi ser på et sted vi kan kjøpe vatten. Klokken... Ja, faen, det er fra med klokken, men... cirka halv 11. Vi har gått ganske langt til byen, så et sted der de selger vanlig vann, fordi at... Vannet smaker faktisk klor, yep. Men vi har ikke funnet en dritt. Nei. Ja. On the airport, bitch. Bitch. Gangsta.